Matematikk er to differensiallikninger, integrerende faktor. Vi skal se hvordan vi kan løse lineære differensiallikninger av første orden. Det vil si differensiallikninger på formen y derivert pluss f av x gange y er lik g av x. Før vi ser på den generelle metoden, skal vi se på et eksempel. Vi har differensiallikningen y derivert pluss 1 delt på x gange y er lik x. Her er da funksjonen f av x lik 1 delt på x, og funksjonen g av x er lik x. I denne likningen ser jeg at hvis jeg ganger hele likningen med x, så vil jeg få y derivert gange x pluss 1 delt på x gange x, det er 1, så da får jeg bare y er lik x gange x, altså x i andre. Det som nå står på venstre side, y derivert gange x pluss y gange 1, kunne vi tenkt oss, det er jo det samme som for hvis vi skal finne den deriverte til y gange x. Hvis vi bruker produktregelen for derivasjon, så ser vi at vi får da først y derivert gange x pluss y gange x derivert, og x derivert er lik 1. Så den deriverte av dette produktet vil være lik det som står opp forbi her. Men hvis y gange x derivert er lik x i andre, da må y gange x være lik den antideriverte av x i andre, altså det ubestemte integrale x i andre dx. Og da får jeg at y gange x er lik 1 tredjedels x i tredje pluss c. For å finne y må jeg da etterpå dele alle ledd i likningen, hele likningen, med x. Og da får jeg y er lik 1 tredjedel gange x i andre pluss c delt på x. Jeg ganger hele likningen med x. X er et eksempel på det vi kaller en integrerende faktor. Generelt vil den integrerende faktoren vi vil få bruk for når vi skal løse en differensiallikning på denne formen, være e opphøyd i stor f av x, der stor f av x er den antideriverte, altså integrale av liten f av x, dx. Og liten f av x, det er altså den funksjonen som står her. I dette tilfellet ville jeg altså fått, siden liten f av x er lik 1 delt på x, at stor f av x ble integral av f av x, liten f av x, dx, altså integral av 1 delt på x, dx, som er lik ln til absolutt verdien av x, pluss c. Her ville jeg valgt den enkleste utgaven av stor f av x, altså der c er lik 0, og jeg ville sagt at den integrerende faktoren e opphøyd i stor f av x vil i dette tilfellet være e opphøyd i ln til absoluttverdien av x, som er absoluttverdien av x, eller pluss eller minus x, om vi vil. Jeg ville valgt den enkleste muligheten og sagt at vi velger pluss x, altså å si at den integrerende faktoren er x, og derfor fungerte det å gange hele likningen med x i dette tilfellet. Vi ser på et nytt eksempel. Vi har den lineære førsteordens differensiallikningen y derivert pluss 2 gange y er lik 4x. Den generelle formen var jo y derivert pluss f av x gange y er lik g av x. Og det vi skal bruke som integrerende faktor er e opphøyd i stor f av x, der stor f av x er integral av liten f av x dx. Her i dette tilfellet så har vi at funksjonen liten f av x er lik 2. Og da må vi få at stor f av x, som er integral av liten f av x dx, det blir altså integral av 2 dx, som er lik 2x pluss c. Integrerende faktor er i opphøyd i stor f av x, og jeg velger da c lik 0, det vil også fungere, så da blir den integrerende faktoren i opphøyd i 2x. Hvis vi da går tilbake til
differensiallikningen. Y derivert pluss 2y er lik 4x. Så vil jeg altså da gange hele likningen med denne integrerende faktoren e opphøyd i 2x. Da får vi y derivert gange e opphøyd i 2x pluss 2y gange e opphøyd i 2x er lik 4x gange e opphøyd i 2x. Det som står på venstre side vil nå være den deriverte til et produkt. Vi vil se at dette på venstre side her, det kan skrives som y gange e opphøyd i 2x derivert. For hvis vi bruker produktregelen for derivasjon, så får vi da y derivert gange e opphøyd i 2x pluss y gange den deriverte av e opphøyd i 2x, og den deriverte av e opphøyd i 2x, det er 2 ganger e opphøyd i 2x. Og dette er altså lik 4x gange e opphøyd i 2x. Da får jeg at y gange e opphøyd i 2x må være lik integrale av 4x gange e opphøyd i 2x dx. For å regne ut dette integralet på høyre siden her, så får jeg bruk for delvis integrasjon. Integral av u derivert gange v dx er lik u gange v minus u gange v derivert dx. Så hvis vi ser litt på akkurat utregningen av dette integralet, så velger jeg som u derivert e opphøyd i 2x, og som v velger jeg 4x. Da får vi at u er den antiderivert av e opphøyd i 2x, altså en halv gange e opphøyd i 2x, og v derivert er lik 4. Da får jeg først u gange v, altså en halv e opphøyd i 2x gange 4x, minus integrale av, det skulle stå v derivert, unnskyld, u gange v derivert, altså en halv e opphøyd i 2x gange 4 dx. Jeg fortsetter utregningen her. En halv gange 4x, det er 2x, så jeg får 2x gange e opphøyd i 2x, minus en halv gange 4, det er 2, og så får jeg integral av e opphøyd i 2x, som er en halv gange e opphøyd i 2x, og så pluss konstanten c. Altså jeg får 2x gange e opphøyd i 2x, 2 ganger en halv er 1, så jeg får minus e opphøyd i 2x pluss c. Når jeg nå har funnet dette integralet, så kan jeg gå tilbake til likningen. Jeg har da at y ganger e opphøyd i 2x er lik 2x ganger e opphøyd i 2x minus e opphøyd i 2x pluss c. Løsningen av differensiallikningen er jo et uttrykk for funksjonen y. Den finner jeg ved å dele alle ledder med e opphøyd i 2x, eller ved å gange alle ledd med e opphøyd i minus 2x. Fordi e opphøyd i 2x gange e opphøyd i minus 2x, det blir e opphøyd i 2x minus 2x, e opphøyd i 0, som er lik 1. Så da får jeg y gange 1, eller y, på venstre siden. Og tilsvarende blir det med faktorene e opphøyd i 2x i disse to ledder på høyre siden også. De blir lik 1, så jeg får da at y er lik 2x minus 1 pluss c gange e opphøyd i minus 2x.